Nå skal jeg unleash combo her. Ja, ok. Mm-hmm. Hvis dere har lyst til å bare se på skjermen. Skje her! Skje! Jeg kan ikke få lov til å slå opp det. Men jeg bruker et sånt her. Så du har lagret dem? Ja. Ja. Så det går bra hvis du gjør det. Hexas? Er det sånn hex for Texas, liksom? Ja. Oh man, Hexas live in Texas. Hexas from Texas! Ingen svar til det. Ingen svar til det? Hun bruker Dispel Magic, ja. Ja. Det er sykt å bruke magi. Har du noe? Ja, det kan vi gjøre. Ok. Men vi kan ikke bruke noen status boosting effekter, så tydeligvis. Nei. Kjem inn til å gjøre en goddamn... Jeg får ikke så treffa i det, sant da? Tok du og dabba? Ja, den. Så litt sånn ut. Men det er jo skadet med fire. Skal vi kjøre med å gjøre det igjen? I'm going strong... Der! Nei, ok, det var ikke dabbing, det bare senker det. Shit, dude, no, ok. Oi, oi, oi. Jeg er en pygme, yeah. Jeg er en pygme. Nei, nå er han sånn pygme. Fucking fuck. Og da er en pygme. Og søren. Snakk sånn mye norsk. Ja. Søren. Jeg er en pygme. Jeg får ikke treffe deg. For en skjebne. Nei, jeg får gjøre jobben her da. Ja, akkurat på jobb. Jeg bommet igjen. Åh, ah, med rumpe! Faen. Hvorfor får ikke jeg til å treffe her du tror feil? Nei. Hvorfor ikke da? Hvorfor ikke jeg treffe her eller sånn skjøk? Dabble. For hva kan jeg gjøre da liksom? Pygmus glare. Du stirrer på oss at vi blir små. 18! Vel, frøken! Noe! Noe! Men prøv også å bruke noe sånn dispel-greier på hodet, så kanskje nå hender treffer han med sverd. Nei, jeg tror det er sånn hodet, ass. Jeg prøver. Lightsaber. Nå får vi lase sverd. Så må jeg bare... Bortsett fra meg, da. Jeg har basically lasepisk. Sånn som en her røde utsendt. Nei! Jeg sier det såpass vagt, så det ikke blir en spoiler. Nei, jeg får ikke treffe her, eller? Var det en referanse til Last Jedi, eller? Du trengte jo å utdype mer, da, Rasmus. Jeg prøvde å si det så vagt, så det ikke ble en spoiler. Jo mer du sier, så blir det jo en spoiler. Jeg har hørt litt hva du sa, så. Nei, men det går fint. Og så skjønte jeg helt hva du... Nei, jeg måtte bare finne ut det. Jeg sa jeg hadde en laserpisk, sånn som en av de røde dudesene, sa jeg. En spoiler av hva jeg nevner røde dudesen har for våpen. Men vet du hva? Det går ikke an til å treffe. Det er umulig. Ja, jeg får tømme på magi, da. Ja. Hva gjør jeg, ass? Peace. Så får dere stå klar og heale dem som... Du kan heale dem som trenger det, Rasmus, hvis noen... Jeg vet ikke hva. Ingen trenger det nå, da, men... Det er en ting jeg har lyst til å prøve bare sånn for å tenke. Ja, go ahead. Den her. Hva da? Skjønner vi er på lav speed. Kanskje hvis vi... Om det er faktisk bombe, liksom. Du kommer til å skru av dere... Ja, der skru det av min. Få den. Ja! Du traff det! Ok, cool. Du skru i hvert fall av magien min, ganske heftig. Der gjorde jeg alt det der også. Jeg kan jo bare prøve å sette på den der enda, jeg fikk jo et par sekunder der, liksom. Ja. Ja. Så hun driver jo bare og gjør det. Men bruk sånn speed, ja. Mm. Dette funker sikkert ikke, men... Jeg bare kan holde seg litt på ballen, ja. Skal vi ikke... Nei, det gikk heller ikke. Skru deg over deg. På meg? Ja. Skal jeg tørre å... Du rakk det akkurat, da. Nei, fuck. Så dumt ut. Skal du leste det, Olin? Ja, men jeg må ha speed først, da.
Ok, da bare... Ja. Da lar jeg Odin charge opp, og så bruker jeg det. Oh, ja, jeg ferdig. Åja, jeg får ok. Bruker jeg bare på det. Ok. Og så 3, 2, 1 og... Nei! Nei! Fucking tiss! Åh, oh, Jesus Christ! Kan du stoppe angrepet med også, så? Ja, gjør det! Jævla irriterende. Hva om jeg setter i gang, og så bruker jeg... ...før... Jeg behøver min først, da. Oi! Oi! Jeg skal bli pigmen. Men hvem blir pigmen? Noen blir pigmen. Nei. Kanskje vi måtte se på det? Ja. Jeg prøver å passe på det, faktisk, og så... Wow. Cool. Nei. Faen, altså. For a tispa. Bare etter om det gjør det. Indeed. Charge igjen. Okay. Liv har kjæringa. Nei, vi sjekker det over. Nå ser jeg i gang, liksom. Gjør det. Det her. Oh, hoi. Ja, vi har holdt okay. Det, så. Ja, nå er jeg klar for en skinnkalle over. Skal jeg blaste først, eller? Skal jeg vinne? Nei, vent. Men vent til hele tingen her, på en måte. Har jeg akkurat satt inn, ja. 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 Ok. Visuelt gjort noe med trinnet, liksom. Der! Ja. Ok. Nice. Så hvis jeg sprer... Det hjelper faktisk, da. Ja. Det ser sånn ut. Så sprenger jeg langt unna. Du skaler ganske bra også. Der. Alright. Nei, fett. Ah, ja. Ok, I unleash right now. Nei, det var for tidlig. Oh. Du hadde ikke speeden ut da. Men jeg synes ikke jeg husker at du tok det på meg. Som de spill. Åja, sånn sett jeg. Skjønner jeg. Oh shit. Pass på lyra min. Hvor mye magi har jeg egentlig? Jeg føler jeg har skutt så mye nå uten å... Jeg føler jeg har brukt sykt mye magi egentlig. Skal jeg bare remedy my tryne, og så skal jeg fikse litt health. Jeg har kanskje levelet så mye at jeg har fått mye mer mana points, kanskje? Ja. Tror du magi koster mindre å bruke jo mer level du er på, eller? Nei, jeg tror vi får mer mana points, sånn som vi får mer liv. Ja, det er jo klart, men også i tillegg liksom at... Nei, den bare stort sett kostet 2 og 3 eller 3. Nei, du bare ikke brukte på det der, så... Liksom. 30? Eller bare 1000 til 30? Jeg aner ikke. En av oss. En av oss. Ok, shit. Jeg bruker den bare her... En siste gang så prøver jeg å bruke det på alle, for det er sånn at jeg tror ikke det er rett å få inn et slag selv, men... Hæ? Jeg har brukt nettopp magi, da. Nei, pekk. Ok, let's go. Let's go. Hæ? Nei. Hæ? Hæ? Ok. Har jeg en sånn... Jeg tror ikke jeg har noe sånn boost... Nei, men det går jo vel eller uansett hva for noe sånn status-boost jeg gjør på oss. Tror jeg har tett meg. Jeg tror ikke jeg har brukt det på en app og følt meg litt bare sånn. Pygg med her nå. Åh, og så frustrerende. Ok. Forsker du å ha pygg med? Også bare fordi jeg vil være med på mora litt her også. Ja. Det er ikke om du skaver noe særlig med level 2. Tvilsomt. Oi, så. Men det var... Nei. Ok, skal jeg prøve en slicer? Ja. Ah, sweet!
Seriøst? Hva er det du bruker med den? Han ikke. Air Magic. Prøvende må jeg jo med. Der, ja! Alright. No, ok. Ja, high five! Vi går til i hvert fall! Hallo, Kjell! Den er jo litt sånn irriterende. Ja, det var irriterende. Ikke veldig bra executed boss, men... It was damn cool. Looking. What? Weeps orb, yes. What the? Thanatos, why? Var det der Thanatos? Ah, 52. Oh. Det høres som en god level. Oh my god, let's step on the button. Yeah! What? Nei, men... Gestar, ja. Er det sånn... Gestar! Gestar? Mwaha! Is it Gestar, or... Not. Or... Using my ancient magic, I've created a living fighting machine. How utterly evil! Det der, så typisk Odin ting å si, ass. Da er vi i gang igjen, ja. Okay. How utterly evil! Mm. Ah, shit, det er en sånn en. Ja, la meg bare fucking bombskere greiene her først, da. Bombski, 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 bombski. Alright. Jeg går litt ned opp. Hello, bitch! Wow! Oi, han hadde mye. Han hadde mye liv, ja. Hva smak du da? Vi får se. Nei. Nei, faen du fikk ut deg. Sorry. Det går bra. Jeg får... Yes. Yeah. Skal det bra da? Go then go. Ja, vet du. Wait a second. Yeah. Ok, skal vi... Der! Nå kan du punche. Nei, da traff jeg ikke. Også vil jeg ha en liten muskelsens. Ja, ja, ja. Jeg vet ikke om det er egentlig det han gjør, da. Men det er jo ikke det vi har lov å anta. Å nei. Jeg hater at han er utenfor skjermen, for det kan jeg ikke gjøre noe på han. Sånn, ja. Nei, herregud. Jeg wacka han, ass. Peace. Åh! Oh, yeah! Endelig boss vi kan bruke snakka på. Vent da. Åh, oh, unleashing, unleashing. Unleashing the feasing. Hvor mye liv er den? 4000 nok, ja. Oi. Nei, men da er vi ganske godt på vei, da. Nå må dere skape 600 og sånt, eller sånn, oi, damn! What? Faen, det blir hele magic, da. Jeg døde. Jeg liker meg ikke til at den bruker noe sånn repel-shit. Det var... Jeg bare bruker noe kopp. Nå var det dere som la meg ikke til. Hva da? At den brukte sånn repel? Nei, det dukker opp så mye rart oppi her, altså. Det er vanskelig å følge på alt, jeg. Ja. Oh. Afraid this unconscious story, liksom. Ja, det står mye rart. Hva gjør den nå? Den står nå og tar sånn tju-tju! Med hånden her, liksom. Ja, der har du svært ut da. Ja. Nei, fuck. Han bruker... Han har sånn repel, ja. Brukte du mer skikkelig, da? Ja, jeg glemte at han hadde sånn dust. Det spiller han, altså. De spiller... De spiller magi på deg selv. Kanskje? Nei, det funker. Hva gjør det? Sweet. Blast his face. Men du må prøve å holde øyet ut etter... Ah, ja. Åh! Du må prøve å holde øyet opp på skjermen etter om den brukes. Nå, nå tar jeg å unleashe. Nå unleashe. Okay. Unleash, unfeeze. Men jeg tror kanskje vi burde bruke noen dispel eller noe sånt shit, faen. Ja, vi gjorde nettopp det. Hæ? Og nå bruker jeg igjen. Ok. For han brukte nettopp wall. Ah, ja. Så. Ja. Face, fucking... Ja, for jeg tror han tar mer damage når han har...
litt dispellaget. Jeg skal bare grille litt. Ja. Chocolate. Kake. Nei, faen. Det er noe nå. Ja. Han gjorde noe på seg selv. Jeg tror det var noe. Da bør jeg bruke en sånn dispellskikk. Åh, nå skal jeg unleashe snart. Unleash. Åh! Det er for enkelt, du. Det går fortere når dere får vært med litt mer, ja. Det var tungt for meg å gjøre nesten alt på forrige posen, så det var greit at dere fikk våre med litt, så. Dere skal tafse på hverandre. Ok, skal tafse, ja, ok. Åh, yeah, that hand! Du har mye hender, Kiss. Takk. Jesus. Du må lukte på meg, jeg må lukte om du har hatt på sånn der baby lotion, sånn kokosgreier. Det lukta bare sigg. Rightfully so, Sigrunk. Oh my dear, Sigrunk. Vi har ikke fortalt det på kanalen, men vi har laget et... Sigskrump. Ja, vi har laget et band. Draugskrømt. Ja. Hva var navnet ditt, Jan? Hva var det? Knarklort, eller... Ølskrømt. Ølskrømt. Og Petter var Sigrunk. Ja. Eller Sigskrått. Ja, Sigskrått. Skrått? Ja, ja. Og så du var lynskalk. Snerkfjert. Hei. Jeg ser det. That music. Ok, så vi skal... Nå sprute mana ut av jordklodens fisning, liksom. Åh, jeg som styrer. Ja, ok. Oi, fuck. Skal vi ned igjen? Nei. Nei, vi har jo kjørt en bio og kostet litt. Det er ikke et frøing her vi skal hente inn. Wow. Det var jo chill. Nei, vent da, vi må snakke med en dude her. Herregud. Har vi et frø vi skal hente? Ja, skal vi hente frø først da? Ja, det er et frøing her først da. Ja. Den del. Sånn ja. Hold inn. Ja. Nothing's happening. Nei vel? Ok. Er det fake, du? Nei, det går aldri an til å gjøre noe spill på meg. Nei. Det ser jo sett ut. Ja. Ok. Men det jeg vil gjøre er nå i hvert fall å komme til en plass der han... Hva heter han? Smith? Nei, Watts. Watts. Han er en Smith. Mara. So sad that the Emperor was betrayed. Så hva sier den andre dyrt med ting? Snakke med folk som kanskje får... Du... Faen da? Fred, I said some awful things. Det var navnet okay. På dama. Jeg trodde du sa faen da. Åja. Faen da. Forget it. You hurt yourself. Faen da. I guess I was jealous of you two. Det passet jo. Faen da. I guess I was jealous liksom. Thanos noticed and used it to his advantage. Faen da. Look at me. Friends, okay? Faen da, skje på meg! Ja. Oh, wow, det passer overraskende bra. Men hva skjer? Nå frøs kontrollerne. Fred, thanks. Hope you see dialogue soon. Wow, det tok lang tid mellom... Nei, nei. Vi skal ikke... Prøv å snakke med henne her. Girl. The Emperor's been stopped! But where else ble det? Ok. The Emperor has been stopped, Rasmus. Men vi må se hva en fyr her sier. Easy. Åh, shit! Episoden er 32 minutter lang nå. Ja, men det trengte noe her også, tror jeg. Ja, jo. Gemma. Rocky! You okay? We barely got away. Ja, damn. We'll fail to stop the fortress' revival. Ja, det er vi prøvd på. The mana beast will appear and crash against the fortress any minute. Wow, okay. It'll cause the destruction of this world. Oh, wow. But we mustn't give up yet. Sage Joch. Has spoken of the mana tree and pure land at the world's end. All that I can see. Usually it's hidden under a dense cloud barrier. But the fortress is consuming the last of the world's mana. And the barrier has surely weakened. Hva? Jeg sitter her liksom og bare channeler litt epicness inn i deg. You just might be able to land there. The seeds that have been powered up by sword, that has powered up your sword, are a small part of the mana tree. Find the tree itself, and you could instantly revive the mana sword. Righty! We have no choice. We must find that place. You have no choice? We must find that place.
Ok. Yeah. Cool. Ja! Yes! Yes! It's a forbidden place. Yes! No one's been there. Beware. Yes! Wow, yes! Men er nok han Watson. Ja, vi nødt til å finne en ny kollega. Episoden har vært ferdig ganske okay. For en episode siden har vi episoden Nydelig. Ja, men da finner vi noen dverg etterpå.